Selv om medlemmer i kongressen stilte spørsmål vedrørende prosjektet, ble ingen konklusjon offentliggjort. Prosjekt Blue Book fortsatte, og observasjoner som disse ble forklart som måker og myrgass. I 1985 offentliggjorde NASA bilder som var tatt ute i rommet. Denne filmen er tatt av astronauten James McDivitt om bord. Denne farkosten ble filmet fra en parkeringsplass i Las Vegas. Når man forstørrer bildene, kan man tydelig se en rekke åpninger langs siden av skipet. Men denne amatørvideoen viser noe som svever over basen i flere minutter. Mange av de bilder og videoer som eksisterer, er faktisk fra S4. Dette er det eldste kjente fotografiet av en UFO. Uten forvarsel dukket de opp over verdens største by. Amatørfotografer filmet en solformørkelse da et tallerkenformet skip plutselig dukket opp. Det var begynnelsen på den mest dramatiske masseobservasjonen i historien. Guillermo Arreguin var den første som sto fram med bildene sine. De viser tydelig at skipet roterer. Samtidig ble denne filmen av en tilsynelatende identisk UFO tatt 130 kilometer unna i Puebla. Et annet vitne filmet dette skipet. I den nordøstlige delen av Mexico City ble denne filmen tatt opp. Forstørrer vi bildene, ser vi tydelig et pulserende felt på undersiden av skipet. Miguel Torres filmet denne UFO-en over sentrum av byen. Her ser vi et felt av farget lys under skipet. Det ble tatt over 2000 timer med videofilm under masseobservasjonen. Disse seks ble valgt for sammenlignende analyse. Alle viser den samme metalliske tallerkenen. David Froning er kraftfeltsekspert og ble bedt om å analysere filmen. You see the fact that it probably is of a metallic-like structure because you can't see reflections off the edges. The phenomena you see here would be indicative of an effective field propulsion system. I should mention that we do not know how at the present time to perfect effective field propulsion. If there was just nothing here, it would not be as dramatic. Dagene etter solformørkelsen økte antallet observasjoner. Denne filmen viser hvilken fart skipene kan bevege seg med. Denne manøvrerte rundt en industribygning før den forsvant ut av sikte. Mens de filmet denne bilreklamen, fikk plutselig kamerafolkene se denne UFO-en. Denne sjeldne formasjonen ble filmet over Atlisco. Lignende formasjoner er også filmet over Florida og Belgia. En av de mer dramatiske filmene er denne amatørvideoen, som viser et skip der det stopper og snur i lufta. Ikke noe vanlig fly eller helikopter kan gjøre dette. UFO-er var til og med til stede under feiringen av uavhengighetsdagen. En metallisk tallerken dukket opp sammen med flyvåpenets jagere. Da flyene prøvde å komme nærmere, forsvant den i stor fart. The latter half of the 20th century has seen an explosion in reports of unidentified flying objects. The official reaction has been silence. Elsewhere in the universe, the subject of UFOs is a sensitive one, with supporters on opposing sides of an ongoing debate. We have today an enormous body of evidence. If extraterrestrials are visiting the Earth, why are UFOs so seemingly secretive and elusive?
Some believe that question can only be answered by face-to-face contact with them. Lights in the sky, some of them are true. There are strange lights in the sky, but they usually have an explanation. Ein pulsierender Aal im Weltraum, von Astronauten gesehen. Eine leuchtende Qualle am Himmel über Colorado, aus dem Shuttle gefilmt. Weltraumfahrer und Piloten haben uns ganz ungewöhnliche Erlebnisse mit UFOs erzählt. Graue Zigarren von der Größe eines Jumbojets fliegen bei uns am Himmel. Flugzeuge fünfmal schneller als der Schall. Ein UFO in Zigarrenform fliegt über Hagen. Deutschland 1971. Der nächste Zeuge. Der Musiker Rudi Nagora und seine Frau verbringen einen Urlaub in den Alpen. Sie bewundern die Landschaft, als plötzlich etwas Ungewöhnliches auftaucht. Also es war gegen die Mittagszeit, auf einmal höre ich einen Pfeifton. Irgendwie aus der Gegend kommt ein Pfeifton. Ich dachte, da hat jemand irgendwie und spielt am Autoradio. Ja. Dem war aber nicht so. Dann kam das Ding von oben, dieses Geräusch, hörbar. Und ich habe dann gedacht, so, was kann das sein? Schau rauf und sehe plötzlich da oben am Himmel sich ein rundes Teil bewegen. Es hat sich also auf keinen Fall wie ein Flieger bewegt. Ein Flieger zieht so seine Schleifen und er bleibt dann nicht plötzlich stehen. Das heißt, ein Hubschrauber könnte stehen bleiben, da hätte man ja das Flattern und den Propellerrotor oder ähnliches gesehen. War er dem nicht so. Es hat also ruhig gestanden und hat einen Summton von sich gegeben, der dann später, wenn ich das dazu erzählen darf, ein bisschen tiefer wurde. Er wurde also immer tiefer, tiefklingend. Ich springe zum Auto, ich hole schnell die Kamera. Das Teil war ja nicht immer da, war wieder... Dann war es plötzlich hinten und hin und her und habe dann bis zum Schluss bis zu 12 Aufnahmen drauf bekommen. Rudi Nagoras Fotos hat bisher niemand untersucht. Aber sind sie ein Beweis für außerirdische Raumschiffe? Ich habe auch nie behauptet, wo es herkommt. Konnte ich nicht, weil ich einfach da total allein bin. Die werden jedes Jahr zu Tausenden weltweit beobachtet.